som en profetisk røst i tiden. Og basunere ut med en tydelig røst. En advarsel til folket imot denne ondskapen og til fordel for alle norske barnefamiliers hjem. Er du klar for det? Er du voksen nok til å ta et standpunkt imot all denne ondskapen og til fordel for dine norske medmennesker i alle norske barnefamilier? Tenk over saken og gjør deg opp din egen mening. Med det så vil jeg bare si takk for denne gangen, og ønsker gjerne å se dere igjen ved senere anledning. Gud velsigne dere alle sammen.